Ingen dager på salongfisk er like for meg. Jeg holder på med alt fra prosessstyring, vaksinering og sortering av fisk, vannanalyser, optimalisering av drift og overvåking av parameter. Så jeg har nok å henge fingrene i. Jeg heter Sindre, jeg er 21 år og er utdannet som prosessoperatør og jobber for salongfisk. Første året på videregående så gikk jeg TIP, men jeg var veldig usikker på hva jeg skulle søke på andre året. Men etter at jeg hadde søkt kjemiprosess og laboratoriefag, så oppdaget jeg fort at det var et hav av muligheter. Jeg kunne jobbe med alt innenfor settefisk, smelteverk, avfallshåndtering, ølbryggeri, offshore og masse, masse mer. Jeg er veldig stolt av å jobbe her, fordi laksen vi produserer er med på å mette folk over hele verden.